for et heidefolk som vil taka ved kristendomen og lata seg døypa. At de lærer de heilage orda som vitnar om den treenige Gud. Gloria in excelsis Deo et in terra pax. Credo in unum Deum, Patrem omnipotentem, factorem caeli et terre, visibilium omnium et invisibilium. Jeg tror på en Gud, Faderen, som allmektig og har skapt himmel og jord, og alle synlige og usynlige. Et in unum Dominum, Jesum Christum, filium Dei in genitum, et ex Patris natum ante, omnia saecula, Deum de Deo, lumen de lumene, Deum verum de Deo vero, genitum. Jeg synes det var en enestående og en stor og deilig opplevelse, og jeg er så glad for at jeg ble overtalt til å komme hit. Tusen takk, det jeg bare takker. Og viktigaste industribedriften på Bømlo er Wärtsilä Wickman Diesel AS, som med sine 300 ansatte og 500 millioner kroner i årlig omsetning er selve lokomotivet i lokalsamfunnet. Wärtsilä Wickman Diesel produserer motorer, gir, propeller og fjernstyringsanlegg som blir eksportert til skipsverft over hele verden. Propellbladet blir konstruert ved hjelp av avansert regnemaskinprogram og blir maskinert i moderne verktøymaskiner, som kan arbeide med en nøyaktighetsgrad på 0,01 millimeter. Her ser vi en av bedriftens lærlinger i arbeid med et stort skipsgir. Dette giret veier 20 tonn og er beregnet for motoranlegg med opp til 16 000 hestekrefter. Flytedokken har en løftekapasitet på 4,5 tusen tonn, og skip på opp til 120 meters lengde blir dokksett raskt og effektivt. Da blir lagt stor vekt på god kundeservice, og en topp kvalifisert arbeidsdokk utfører alle typer motor- og skipsreparasjoner. En av kundene til Wärtsilä Wickman er Eidesvik et Co. AS, et rederi med moderne supply-skip og fartøy spesialutrustet for seismiske undersøkinger. For å sikre fortsatt norsk bemanning til vår handelsflåte, har Eidesvik et Co. vært et føregangsrederi i arbeid med å rekruttere ungdom til sjømannsyrket, og slik føre gamle tradisjoner videre til nye generasjoner. Nordsjøen er en arbeidsplass som setter fartøy og mannskap på de største utfordringer. En rekrutterer derfor mannskap primært fra nærmiljøet, som har lange tradisjoner fra fiske og skipsfart. Bømlo er en strategisk plassering for et offshore-rederi med oljefeltet i Nordsjøen som næreste nabo i vest. Servogir AS produserer framdriftsanlegg til hurtiggående båter i størrelsen 15-50 meter. Servogir leverer til 80% av det totale hurtigbåtmarkedet i Norge, med hastigheter opp til 45 knop. Servogir og Båtutrustning AS har hatt flere samarbeidsprosjekt, og både Espevers Ekspressen og Klipperskyss, som er vist her, er produsert på Bømlo.
Oppvekstvilkårene på Bømlo er trygge, og et aktivt idretts- og organisasjonsliv karakteriserer Bømlo. Har 15 tilsette og hadde i 1992 en omsetning på over 30 millioner. Idealhus i samarbeid med Nordbohus leverer via kontor på Bømlo, Stord og i Kvinnherad alle typer byggevarer og tjenester til hele Sunnhordland. Via kontor i Hamburg satser Idealhus og Nordbohus på eksport av norske trehus til det tyske markedet. Med dagens produksjonskapasitet kan Idealhus levere 160 bostader per år for eksport. Thank you.
Fremnes Fryseri har drivet produksjon, mottak og foredling av fiskeprodukt siden 1937, og hadde en omsetning på om lag 100 millioner kroner i 1992. Konsernet hadde over 90 årsverk i 1992, og leverer til kunder i Norge, Sverige, Sør-Europa og Japan. Til fjellet som spegler seg av